god kveld, alle sammen. Velkommen til Opplandere snakker, episode 10, 2017. Mitt navn Yrjan Lund, og I dag så har vi selvfølgelig BlizzCon å ta oss av. Og med det så tenker jeg vi skal ta tak I det så fort som mulig. Vi fulltallige I dag, det gleder meg å se. Vi har både Inge Dalby og Stig Kenneth Limmesand på plass. God kveld, gutter. Hallo! Jeg litt tøtninger I dag, har jeg skjønt. Men det skal vi klare oss gjennom. Vår ærede gjest I dag selveste styreleder I Opplandere, Roger Beck. Velkommen. Hallo, takk. Hey, nå savner jeg soundboardet mitt, så skulle jeg gitt deg litt applaus og sånn. Men det har jeg ikke lenger. Chatten, velkommen. Vi håper dere hjelper oss med å diskutere litt og argumentere litt I dag. Vi skal gå gjennom BlizzCon, selvfølgelig, og litt andre sånne småting. Men det jo selvfølgelig BlizzCon som største greia som har skjedd nå. Så jeg tenker vi kan hoppe rett ut I det. Med mindre noen har lyst til å fortelle noe morsomt om noen spillopplevelser de har hatt nå I det siste. Jeg vet, jeg har ikke hatt tid til å ha noen spillopplevelser, for jeg har bare spilt Divinity. Så det, for meg så har det stått litt stille. Hva med deg, Roger? Vi hadde en morsomt natt til tirsdag med god gamle Double Action Boogaloo. Ja? Dere spilte yes. Det på ja. Popkultlandet? Vi sleit med nettet, så vi fikk ikke koblet oss på nære service. Da var det lokalspilling, så da var det Double Action Boogaloo. Vi satt I 1 time og 3 kvarter I første runden. Fy faen. Vi satt der, så klokka, så vi har spilt så lenge. Ja, ok, jeg skal ikke ta pause. Det så moro det, når du først kommer I gang med nok folk. Ja. Herregud. Ja, men det bra. Hvordan gikk lane forresten? Var du fornøyd med det, eller? Jeg var kjempe med det. Vi hadde kjempe moro, vi. Men selv om vi hadde jo problemer med nettet, så løste vi det jo. Med å bare spille god gang med lokalspill. Vi fikk vi har jo koblet med nettet, vi fikk jo lastet ned spillet sånn, men skulle starte et spill, så måtte du skru av nettet, og så måtte du starte spillet, og så måtte du skru på igjen, for å få til å starte spillet hele tiden. Jeg skjønte ikke hva det skjedde. Jeg snakket med IT-ansvarlig også, og spurte liksom, hva som skjer her. Han bare, det har jeg aldri sett før. Nå, alle PC hadde samme problemer. Yes. Merkelig greier. Ja, det var noen klarte å fikse det, skjønner jeg, så da fant de mulig ut hva det var, men... Ja, og firewall-problemer, så nå vet du hva vi har å gjøre neste gang. Ja da. Jeg regner med biblioteket ville ha oss tilbake. Det virket som at de var veldig fornøyd med hele greia. Ja, jeg pratet ut med June og hus, og var kjempefornøyd. Så da hadde vi jo FIFA-turnering på lørdag, så da... Det så bra. Good times. Det var kjempemoro. Og så fikk dere godsnakka litt med level-up, gutta, skjønner jeg? Ja. Fikk ris på dem. Ja. Ja, men det bra. Yes. Inge, hva med deg? Yes, sir. Vært stille? Jeg har spilt ikke så veldig mye, men jeg har spilt Mario Odyssey. Nice. Altså, glede. Ja. Det eneste jeg har å si om det, egentlig. Det virker som at det bare gjør rent bord overalt. Ja, det er ganske... Det er ganske bra. Ok, jeg har ikke fått spilt det så voldsomt mye, men tipptopp, tommeren opp og så videre. Ja. Eller startet jeg på Wolfenstein 2 I går, men jeg har ikke spilt det nok til å på en måte formulere tanker annet enn what? Ok. det spillet ikke redd for å trå over grenser, for å si det sånn. Der det ingen... Ja, jeg har ikke akkurat noe, egentlig. Men det virker veldig lovende, så langt I hvert fall. Ja, det ligger i ønskelista mi, så vi får håpe jeg får kjøpt det eller anskaffet før jul. Tråkket meg gjennom det også. Enda en grunn til å kjøpe Switch, skjønner jeg. Yes, det var mange grunner til å kjøpe Switch, for den jeg har nesten utelukket og spilt på, I hvert fall denne helgen da, I hvert fall. Ja, du også, ja. jeg har jo jobbet på Lillestrøm, på varemessa der, for Nintendo denne helgen, og neste helg, så da blir det jo mye Nintendo. det gøyeste var kanskje jeg fikk skivstarte og prøve Doom nå nettopp. Ja. Så den fikk jeg prøvd litt på Switch. Ikke mye, men jeg fikk jo bare prøvd litt å få en litt sånn feeling på det, og det virket veldig ordentlig, det. Artig.
er dessverre ikke 60 bilder i sekundet, men det flyter godt da på Switch i håndholdt. Ja, altså så. Jeg regner med at hvis id liksom først bestemmer seg for at nå skal vi få det her til å funke smooth på det og det, så får den til ja. Det. Og det funker som bare det. Men kanskje mer spennende, jeg satt i går på kjøkkenet her hjemme og spilte den nye COD. Det har jeg fått prøvd litt. Ok. Fordi det det noen av de kompisene mine her som har kjøpt seg etter. World War 2, var det det? World War 2, ja. Ja, for mitt inntrykk av det at det her kanskje det første COD jeg kjøper siden Black Ops. Det såpass, ja. Okay. Jeg synes det virker veldig kult, men det kan også hende at det nå, det litt fordi jeg har holdt meg unna serien så lenge nå, da, at det var litt gøy å gå tilbake på en måte. Mm. Men det liksom, nå det liksom, nå er COD seg selv igjen da, på en måte. Det bort med wall running og dobbelhopp og sånne ting. Det liksom borte igjen. Mm. Det litt rart å tenke på at nå slapper Battlefield 1 ut fra gamle æren, så plutselig så kommer Call of Duty bare, ja nei, det var smart ut da, nå må vi finne på noe. Følg etter dem. Ja, det som jeg alltid har sagt, det som jeg alltid har sagt, og etter Titanfall så fikk Call of Duty exoskeletons. Jeg lurer på om det var tilfeldig også. Ja, nå tar ikke spill tar lenger enn par måneder å utvikle da, må vi huske. Ja, men det så rart at COD liksom alltid kommer etter det forrige som hadde noe lignende. Det liksom... Det litt... Ja. Så det jo bare så flyttet sånn, ja. Over litt på textures og alt sånt, så skal du ikke gjøre... Endre en ide da, hvis du har basic i bånd, og det har jo Call of Duty. Nå... Ja. Nei, men det føltes i hvert fall godt ut da, det nye COD. Men hvor mange folk er ikke som jobber på Call of Duty? Ja. Det kaster bare penger på folk, bare hei, fix dette nå. Og så 200 folk bare, ja, greit, chef. Greit, chef. Nei, vi får hoppe rett i BlizzCon. Nå har det jo vært litt av hvert nå i det siste. Det mest interessante da, må det jo være World of Warcraft Classic. Altså, jeg regner med at det er... noe av det som de fleste har snakket om etter BlizzCon. For egentlig synes jeg BlizzCon var ganske ganske underwhelming i år. Det var relativt tamt i år, egentlig. Jeg synes det, altså. Jeg hadde håpet på noe, for eksempel Diablo 2 eller Warcraft 3 Remaster eller et eller annet. Eller eventuelt Diablo 4 eller liksom et eller annet sånt noe. Men det kom liksom ikke noe nytt sånn sett, annet enn World of Warcraft expansion og noen nye helter til en ny helte Overwatch egentlig, som virker som det var det eneste som var nytt. Men World of Warcraft Classic, det er jo vært ganske ettertraktet, har jeg skjønt. Nå er jo jeg typen som faktisk startet med Vanilla Warcraft back in the day, til og med før launch, så spilte jeg dette her. Og så spilte jeg det sånn omtrent konstant i 7 år, og så har jeg ikke egentlig hatt noe særlig interesse etter det. Men hva tenker dere om det her? Altså, hvordan skal de få til det her i praksis? Skal de ha egne realms som liksom er begrenset til Classic? Er det det som er greia, eller? Ja, det må rett og slett bli en helt egen klient som har egne realms. Ja. Får nesten ikke gjort det på en annen måte. Egentlig. Har sikkert styr på det. Ja, altså... jeg føler det her er litt sånn... Ja. Jeg føler det her er litt sånn... hva skal jeg si? Det er veldig mye nostalgi inne i bildet her. Selvfølgelig. Tror jeg. Ja. Hvis du tenker på hvordan World of Warcraft var før... Jeg var veldig glad i World of Warcraft når det kom, men gud, bedre for et mye bedre spill det er nå i dag. Ja, altså på mange måter så er det absolutt det. Jeg er helt enig. Er liksom, jeg kan sitte og tenke hvor kult det var å kjøre 40-mann Molten Core liksom back in the day, men ja. Da har du glemt alt det kjipe rundt 40-mann Molten Core. Ja, fy faen.
Ja, da går vi og steller oss gjennom en vegg. Hvis ikke så legger PC-en ut, så disconnecter vi, for at det 40 stykker som slår i 40 på hver sin. Og skulle du bare hire hele egentlig? Ja da. Altså, det tekniske med World of Warcraft nå har jo vært mye bedre, men altså, det er jo den nostalgifølelsen av å faktisk samle 40 stykker for reide. Maser på Mage med hei, kom en time før begynner å lage vann, liksom. Blackwing Lair var liksom kanskje høydepunktet i min WoW-karriere når vi fullførte Blackwing Lair 40 mann. Det var, det er kanskje høyeste punktet etter min mening. Men jeg storkoste meg jo gjennom Burning Crusade og Wrath of Lich King også. Det var liksom etter det, når de begynte å fucke med Azeroth, da begynte jeg liksom å miste litt interessen, fordi da var liksom kjernen i spillet fucka med. Da var alle de der plassene jeg var kjent med, og måten jeg var vant til å navigere rundt i verden og sånn, ble borte. Da følte jeg meg plutselig ikke hjemme lenger, på en sånn sær måte. Og da begynte bare opplevelsen å dale etter det. Jeg synes det var noe av det kuleste de gjorde med World of Warcraft. Å bare si, Azeroth, fuck it! Vi ødelegger alt, så begynner vi på nytt. Blank nytt. Okay. Altså, det viser så mye... hva skal jeg si? Det viser at Blizzard tør å gjøre ting som ikke er bra, og vi slipper en ny expansion som er en ny øy, bla bla bla. Mm. Det blir gørt etter hvert, ja. Av og til så må du bare si, hei, nå må vi snu verden opp ned, og vise at vi faktisk er villige til å gjøre skikkelige endringer i ting, for mye av content i Old World var rimelig old, for å si det på en dumt. Så jeg synes det var en av de kuleste tingene de gjorde. Men har de sagt noe om hvordan du kan spille? Altså, må du betale for en vanlig WoW-subscription for å kunne spille Vanilla? Eller er det en egen greie? Jeg regner med at du må det. Men det her kommer ikke til å bli gratis. Nei, det er selvfølgelig ikke. Men det er sånn, jeg bare lurer på om de har sagt noe på det. For det er det. Det tviler jeg på. De sa, når de slapp den traileren, så sa de hei, vi gjør det her, vi kommer ikke til å snakke om det på lenge. Fordi nei, okay. Det er et prosjekt som virker som akkurat har blitt som har på en måte fått grønt lys nå. Ja, det blir ikke Vanilla WoW før jul, liksom. Nei. Antagelig ikke neste år engang. Nei, jeg skal ikke si det. Kanskje ikke før jul til neste år, heller. Ja. Jeg tipper vi får veta mer når det nærmer seg jula neste år. På neste BlizzCon skal du si, ja, vi har kommet 10% på vei. Ja. vi kommer en eller annen gang. Vi vet ikke når det kommer. Største problemet de har med World of Warcraft Classic er jo alle variabler og sånn som eksisterte i Vanilla World of Warcraft finnes ikke lenger. Fordi det var... verdier og variabler som lå på server, ikke sant, som de ikke har lenger, som de valgte å ikke ta vare på. De sa jo det, de auksjonerte bort disse originale serverbanksa de hadde, og så han sto på scenen og bare, jeg tror kanskje vi er nødt til å kjøpe dem tilbake. Det blir interessant å se hva de gjør med det i forhold til hvor nære de faktisk kan komme Vanilla. Det var noen her i chatten som nevnte den gamle, den private serveren. Stemmer. Jeg husker ikke hva han hette for noe nå i fart, men de hadde jo sett på gamle World of Warcraft-videoer og sett på damage-verdier for å få det mest mulig likt Vanilla. Altså, det går jo noen rykter om at det blir så faktisk ansatt de som har laget så gamle server. Ja. Men de kan ikke si at de har gjort det, for at de har egentlig gått søksmål mot dem. Nei, jeg er spent, altså, fordi jeg er litt usikker på, fordi det er veldig mye fra Vanilla som rett og slett er veldig utdatert og kjei og teit gameplay-mekanikk. Dette med, for eksempel, jeg husker når jeg ble level 55, så var jeg ferdig med questing. Jeg bare sånn, ja, men jeg ville jo bli max level, og så bare måtte jeg grinde i sånn flere uker for å få nok experience til å bli level 60. Og så begynte mount grindinga etter det igjen, for jeg hadde jo faen ikke mount heller. Nei, du kunne jo få mount når du var level 40, men
Nei. Nei. Har ikke råd til å være 40. Det er ikke sant. Da hadde du virkelig gjort noen voldsomme ting. Så det er liksom enkelte sånne ting som absolutt ikke gjør seg da, i et moderne spill. Overhovedet. Yep. Så, nei, men folk vil jo ikke ha moderne spill i 2017. Kan kanskje ikke virke sånn. Skal ha det samme gamle. Nei, for min del så er jeg ikke veldig keen på å spille Vanilla igjen, egentlig. I hvert fall ikke hvis det skal scale og ha samme experience scaling og sånn som Vanilla faktisk hadde. Fordi det er alt for mye tid å bry i forhold til hva jeg vet jeg får på slutten. Ikke sant? I forhold til endgame content og sånn som var i Vanilla. Rett og slett. Så... Ja, nei, jeg er litt sånn lukewarm, men vi får se hva det bringer videre. Det blir nødt til at jeg logger inn, og så titter, og så har litt noe sånn feeling, og så lever jeg til level, og så kommer jeg på at, ja, faen, det tar ikke med et år, og så lever jeg til 60, og så blir jeg quitt i alt. Nei, personlig, da er jeg mer spent på å prøve RuneScape på mobil, når det kommer i år. På mobil, faktisk. Ja, ja. Det er liksom RuneScape for den nye Doomen, liksom. Ja, du kan få det til å kjøre på hva som heter på kjøleskapet ditt. Ja, ja. Noe som faktisk er helt greit, altså, med sånne spill som er så... Egentlig, det er jo bare helt sånn hjernedød grinding. Så det er ikke så greit å ha det på telefonen. Mm. Ikke sant. Men det er jo selvfølgelig mer. De kom med Battle for Azeroth, som er nye expansion. Da skal vi jo selvfølgelig tilbake til kjerneverden, har jeg skjønt. Nå er ikke jeg veldig kjent med Warcraft lore nå for tida. Jeg har jo egentlig ikke spilt det siden Cataclysm, egentlig. Jeg slutta vel rett før Mists of Pandaria kom. In before at det blir bare sånne klonete versjere av clean up, jeg skulle vi lage over egen bil. Og gå rydde opp han. Ja, må fikse Azeroth. Det er rydde opp. Det er liksom det questet. Hva er det? Koste eller spa, liksom. For the broom! Nei, men... det er jo en enormt imponerende trailer, da, som vanlig. Det er jo vanskelig å ikke få gåsehud av dette greiene her, men... Hva tror du... Altså, er det noen av dere som spiller WoW, da? Ja? Inger? Yes, sir. Ja? Nei. Hva tror du om dette, Inger? Fra det de viste og det de snakket om på BlizzCon, så virker det her rimelig stilig. Ja. Det er masse nye kule ting de gjør, blant annet som igjen ble snakket om i chatten her. Det er masse, eller alt som er av tall i World of Warcraft nå i dag er jo skyhøye. Millioner på millioner på millioner av DPS og HP og Gud vet hva. Så det kommer en stat squash, blant annet, så du har ikke 4 millioner HP lenger, du har et par tusen, sånn type ting. Det er bare bra, for min del i hvert fall. Det kommer level scaling over hele Azeroth, ikke bare nye contentet, men over alt, og det kommer før expansion. Det kommer kult. Neste patch. Det er veldig, veldig kult. Det liker jeg. Det er fantastisk. Mm. Da slipper du å gjøre en halv zone, og så... Oi, nå er alle questa grå, fordi du tjener mye mer XP nå enn det du gjorde når de lagde zona. Yep. Sånn type ting. Masse nye raser. Eller, nye raser. Det blir sånn hybrid-raser. De kalte dem for Allied Races. Jeg husker ikke helt hvorfor det var det navnet. Det er vel fordi det virker for meg i hvert fall da, som at raser som du normalt ville sett hos Horde er hos Alliance, og vice versa. Ok. Interessant. Du har nytt system hvor du kan dra til en øy som blir generert on the fly for deg. Så kan du spille enten solo eller en gruppe med, tror jeg, opp til 4 stykker, eller kanskje 5, mot enten NPC'er av
av spillere som har brukt neural networks og sånn for å lære AI til å spille som spillere. Oi. Ja. Som virker dritstilig. De viser en del av det der. Finnes sikkert noen videoer alle på YouTube hvis det høres interessant ut. Eller så kan du spille mot spillere. Målet der da er å finne loot og alt mulig opplegget der. Pluss en hel haug av masse ting. Og nye Jaina-modellen ser badass ut. Og ja, det virker som en ekstremt lovende expansion. Ja, nå var det jo visst nok veldig bra med denne Burning Legion, eller hva heter den nyeste? Ja, Legion, ja. Legion. Så det kan jo nesten virke som at WoW er på en upswing nå, i forhold til hva det har vært tidligere, jeg vet ikke. Ja, de har virker som de har på en måte snudd litt om på hvordan de lager content. Warlords of Draenor fikk jo veldig mye kritikk fordi de ga ut expansion, og så var det nesten ikke noe mer content etter en expansion kom ut. Det virker som de på en måte tok til seg og restrukturerte en del innad i teamet og sånn. Og nå har de, nå husker jeg ikke akkurat intervallet, men de har pumpet ut nytt content i et gitt intervall helt siden Legion kom ut, og høykvalitetscontent. Håper det fortsetter fremover, for det har vært veldig bra så langt i hvert fall. Yep. Nei, hvem vet, hvis de gjør såpass drastiske endringer da, for å få gameplay litt mer sånn, hva skal jeg si, ikke begrenset, men kontrollert, skal jeg si. Fokusert? Ja, litt mer fokusert. Da kan det godt hende at jeg prøver meg igjen, selv om jeg må ha, da må jeg kjøpe gudene vet hvor mange expansions nå, men... Nå er det ikke en sånn der Uber-pakke som du betaler 10 euro. Ja, de har jo sånne battle chests og alt mulig, stort sett, så det går jo alltid sånn å... Det skal ikke være noe vanskelig å få dem til å selge deg par expansions, tror jeg. Hvis det bare gjør sånn at jeg har kjøpt den siden den siste som kom, så får det automatisk de forrige. De har gjort det også, vet du. Ja. For de som vil komme til å spille, så må de kjøpe alt som er. Så. Yes. Vi har fikk jo selvfølgelig ny helt til Overwatch, da. Dette er jo... Er det sånn jeg uttaler det? Moira? Nei. Moira? Moira? Moira. Litt spesiell hybrid-class som både kan heale og DPS-e sånn i stort sett lik grad. Mange av disse support-karakterene har jo vært hovedsakelig healing, så de kan jo gjøre damage, men det er liksom aldri noe store tall. Moira virker som en veldig allsidig og smidig helt, på mange måter. Er det noen av dere som spiller Overwatch i det hele tatt for tiden? For meg så er det stillende helt. Nei, jeg spiller når det er events. Ja, ok. Så var det jo nettopp Halloween-event, og da valgte jeg å bruke en del av tiden min på Overwatch igjen. Ja, ja. Så det er litt sånn det fortsetter. Altså, nå er eventen over, så da har jeg ikke spilt på en uke, ikke sant? Så. Men det er sikkert en nyttårs-event igjen, og da hopper jeg inn igjen. Det er ingen gang. In before det kommer liksom, memes med noen kamehameha og sånt, se. Ja, det er allerede skjedd. Ser du det? Det har allerede skjedd. Så, ja. Nei, jeg har ikke spilt det noe særlig, eller etter Halloween. Spilte det litt grann med kompiser bare, og så stillet det igjen, men det er jo selvfølgelig fordi jeg har vært så jævlig opphengt i Divinity nå, det siste. Men, jeg er jo bare generelt dårlig til å spille de samme spillene for lenge, så jeg vil jo gjerne bli ferdig med et spill, og så gå videre. Ja, så det at jeg i det hele tatt har spilt Overwatch nå senest Halloween er jo helt annen verden for min del. Jeg har lyst til å prøve den nye helten her. Jeg synes det ser veldig interessant ut, men jeg tror ikke jeg blir umiddelbart interessert i Overwatch igjen av den grunn. Men det skal komme en nytt map nå, som var det sånn theme park-aktig greier.
den Blizzard så, World. Ja. Den så dritkul ut. Den så, Blizzard den så World. Ut. Det gjorde det. Så det er kult at de bare fortsetter å pushe ut content med ganske jevne mellomrom da. Det altså blodfan av spillet må jo elske det. At de så skulle så var det vel også teasa eller kanskje vist fram. Jeg har ikke sett noen bilder, men det ble i hvert fall noe jeg så det var skrevet og nevnt noe om Blizzard altså Blizzard skins i Overwatch til flere av figurene. Ja, det stemmer. Mange. Viste vel 10 av dem eller noe sånt tror jeg. Ser ganske kul ut. Og så er det jo siste greia som jeg har valgt å nevne. Det er dette at StarCraft 2 blir gratis. Yay! Det er... Når jeg leste den artikkelen her, så bare så jeg her og så, hæ? Er det 7 år siden StarCraft 2 kom ut? Og så bare så... Er det 7 år siden vi har satt opp på den Henningsrund? Følte betaen? Ja. Julaen? Nei, jeg er bare sånn, hæ? Hvor ble den tida liksom? StarCraft 2 er som for meg fortsatt ganske nytt. Det er... Ja, jeg vet ikke hva som er greia der, men dette med at det blir gratis, da, det er jo ganske big news. Dette har jo vært et fullprisspill hele tiden. Alle expansions har jo kostet i hvert fall 300 eller 400 kroner stykke. Og det er jo 3 av dem nå, er det ikke det? Ja, 3 nå. Jeg så jo Void er jo siste. Men, ja. Men det har jo vært så kan spille story-moden. Og gå inn på arcade-greiene. Det har jo vært gratis i stunden nå. Ja, det stemmer. Ja, den der starter edition ja. Greia. Så det blir bare en utvidelse av den egentlig som hvor de gir bort hele Wings of Liberty eller Heart of the Swarm hvis du har Wings of Liberty fra før. Pluss en up-to-date multiplayer, full rank ladder og så videre. Det er jo ganske stilig da. Jeg vet du ble ganske glad for dette her, Inge. Ja, altså det her er noe som jeg sier vi i StarCraft community har ventet på lenge egentlig. Ja, det er ikke noe annet enn positivt, det her. Enkelt og greit. Spesielt, jeg er litt sånn smånervøs hvordan de kommer til å gjøre det i forhold til multiplayer og sånn, men måten de har gjort det på, hvor de bare sier, vanlig multiplayer versus alt er gratis. Ja. Fantastisk. Men altså, i multiplayer så er jo da alt innholdet inkludert, sant? Ja. Fra alle expansions, ja, riktig. Yes, sir. Det er bra, det er veldig bra. Fordi for meg så har det vært sånn at jeg har avventet med å kjøpe siste expansion. Jeg har ikke spilt gjennom storyen enda, fordi jeg har rett og slett ikke brukt penger på Legacy of the Void enda. Men nå får jeg i hvert fall, hvis det er sånn at vi plutselig bestemmer oss for å spille StarCraft 2, så får jeg i hvert fall vært med i multiplayeren med den nyeste expansion. Det er bra, det liker jeg. Så det virker som at dette kan gjøre StarCraft 2 hakket litt mer, skal si, markant i det markedet akkurat nå, tror jeg. Jeg tror det blir bra. Det her kom jo samtidig som en relativt stor revamp av multiplayer generelt, både balanse og struktur i multiplayer, som jeg gleder meg personlig veldig til. Går litt tilbake til mechanics og sånn i The Glory Days. Så ja, det her er bare konge, rett og slett. Enig. Stig, du må fortelle litt om Spillexpo da, og Kids Expo, som du skriver om her. Du jobber for, hvordan endte du opp med å jobbe for Nintendo? Nå er jeg veldig nysgjerrig. Ja, det er altså litt gøy også. Det er jo bare tilfeldighetene som rår, holdt jeg på å si. Nå var det jo egentlig veldig enkelt, fordi Nintendo hadde jo selv lagt ut stillingsannonse på feeden. Så det var jo egentlig bare være våken og følge med, og så dukket jo den her opp da. Og da søkte etter 15 medarbeidere som kunne være med på Kids Expo og Spill Expo. Forrige og denne helgen nå. Er det frivillig arbeid, eller er det... Hæ? Er det frivillig? Nei, det er betalt.
Så jeg er timebetalt for å spille og vise fram Nintendo-spill. Det er kult. Det er veldig kult. Det er jo nesten drømmejobben. Hva er inntrykket ditt av Spillexpo i år da? Kids Expo i hvert fall, som jeg var på da, så kom jo til å være samme standen også på Spillexpo. Så det inntrykket er at Nintendo stiller sterkt. Ja. De er her for å vise muskler. Ja. Absolutt, det tror jeg nok. For meg så er PlayStation Pro og Xbox One X og sånn, det er bare sånn støy det for meg nå. Jeg bryr meg ikke overhovedet. Men Switchen, det er den som ligger der og liksom er fristende. Så var det utrolig gøy da, for jeg sto veldig mye på Breath of the Wild-standen. Og så jeg ble jo værende der veldig mye og vise frem det til folk, og imponert over både unger som helt nede i kanskje 4-5 års alderen, som kommer og prøver Zelda og får det til. Jeg tror ikke jeg hadde fått til Breath of the Wild i en alder av 5 år. Ikke sant? Men også like gøy med foreldre da, som kommer og, oi, er det her Zelda? Det har ikke jeg spilt siden 8-bit Nintendo liksom. Det er veldig gøy da, stå der og høre sånne historier. Og gudene vet hvor mange som har spurt om, ja, hvor mye koster en sånn en, hvor kan jeg kjøpe sånn en? Mm. Altså, så det er nok veldig mye, er nok en populær julegave i år. Det vil jeg tro. Stort sett alt vi har hatt av Switch på jobben går jevnt og trutt, så jeg regner med at det blir enda mer nå mot jul. No. Mm. Vi selger vesentlig mer av det nå enn både Xbox og PlayStation. Ja, oi. Ja, ja. Sånn jeg har sett det, i hvert fall. Mm. Det er moro. Det er gøy. Ja, det er kjempegøy. Også Nintendo, de hviler ikke på bæra, for å si det sånn. Da. Så nå kom jo nettopp, bare nå i oktober, så var det jo Super Mario og Fire Emblem. Yep. Og i desember så kommer nye Xenoblade til og med. Mm. Det er ikke for meg selv, men jeg vet det er en populær serie, så... Ja, jeg har en viss fetter som er ganske glad i Xenoblade, så jeg regner med han kommer til å kjøre på der. Absolutt. Det er nesten, altså, kommer Skyrim. Jeg, på en eller annen merkelig måte så har jeg fått for meg at jeg gleder meg litt. Jeg tror det blir litt kult å ha Skyrim på Switch. Det blir absolutt en opplevelse, det vil jeg tro. Så vi kommer jo til å være på Spillexpo med stor, stor stand, så der er det bare å komme og prøve. Det er nå til helgen, ikke sant? Nå er det jo til alle. Nå til helgen, det. Ja, det er nå denne helgen, fredag, lørdag, søndag. Yes. Ja, det er bare dumt. Hva da? Spillexpo kan du ikke ha dette på samme helgen som vi skal lande. Men da må vi se, nå må vi se klage, gutta. Dette går ikke. Ikke sant? Jeg kan ikke det. Vær så ut at Spillexpo vi skal lande på Brøttum. Skal lande på Brøttum. Nei, men du må fortelle litt om denne lille storyen du har postet her også, da. Det er noen Zelda Remake-greier. Jeg er ikke kjent med det her. Det jeg fant nå da, nettopp, var at det er et spillselskap som heter Gresso. Og det de er kjent for, det er remakene til Ocarina of Time og Majora's Mask til 3DS. Pluss, okay. Også, de har også laget sitt eget spill som heter Ever Oasis. Så når folk hører Gresso, så tenker de jo på Zelda Remakes, da. Mm. Og de søker etter folk som kan være med på å jobbe med Another Legend i Unreal Engine 4. Ok. Og da kan du begynne å drømme litt, da. Hva er det her for noe? Det er absolutt ingenting annet er sagt eller noe som helst på prosjektet, men det er jo, du skal ikke tenke langt før det er sannsynlig at det er snakk om en til Legend of Zelda, og da også sannsynligvis remake da. Akkurat. Ja, hva er neste da? Skyward Sword da? Ja, det var det da. Det eneste 3D Zelda som ikke er blitt remaket er jo Skyward Sword. Og det kunne jo hendt at det er det de gjør, og så lager Skyward Sword til Switch, som gjør at, altså, å gjøre det mulig da, å spille Skyward Sword uten motion-kontroll. Det kunne jo hendt, men det tror jeg ikke de gjør, fordi da må de bygge hele spillet på nytt.
Men, vi kan jo drømme. Det når det blir Legend 4 er, som gjør det uansett. Det å svinge serde på bestemte måter, så det tror jeg ikke ville fungert på noe vanlig kontroll. Altså, det jeg sa til meg selv er at det aller, aller beste som, altså det aller kuleste er hvis en, det kan være en Four Sword Adventure, altså som er 2D-4-player Zelda. Fordi den var på GameCube, og det var så utrolig vanskelig å få til å spille 4-player, fordi da måtte du ha spillet til GameCube, og 4 Game Boy Advance, og ledninger mellom GameCuben og Advance. Jesus! Så det var så ekstremt mye hardware som skulle til da, for å spille den. Så den tror jeg hadde vært kult om de hadde laget til Switch da, hvor du kan spille 4-player med hjelp av bare 2 par Joy-Cons. Mm, mm. Men siden det er Unreal Engine 4 da, så er det jo også mulig å håpe på at det er et 3D Zelda. Og det eneste naturlige da, tror jeg, er jo Ocarina of Time igjen. Ja. Dette må være til Switch. Ja, ja, ja. Ja. Det kan jo ikke være noe annet. Nei. Når jeg tenker Unreal Engine, så tenker jeg jo PC med en gang, ikke sant? Men det går jo ikke an. Så jeg tipper Ocarina of Time Unreal Engine 4 til Switch. Det er liksom min magefølelse. Det hadde vært dødskult. Vi alle, altså alle likte at endelig en remake av Ocarina of Time, men det er jo bare på 3DS. Så det var sånn, det var ikke det vi ville ha. Vi ville ha HD Ocarina of Time. Tydelig, skal ikke overraske meg om det skjer nå. Ja, ja. Jeg synes det er interessant. Altså, nå får du jo lastet ned, så skal jeg sitte og promotere et PIA-kopiering her. Men altså, du får jo laste ned VU-emulator nå med Breath of the Wild, og folk har jo laget 4K texture pack til til Breath of the Wild til. Mm. Så folk er ville. Det er crazy. Så tenkte jeg hvordan et ordentlig studio kan få til da. Ikke sant? Yes. Nei, men det blir spennende dette her. Det hadde jo vært supert om vi hadde fått, si det kommer Ocarina of Time da, HD til Switch i løpet av kanskje 2019. Tenk på hvor stort det kan være da, for Nintendo. Mm. Er det 4K på Switchen? Nei. Nei, det er bare HD. Nei, ja. Kun vanlig HD der. Ja, men vi får vente og se. Det er definitivt spennende. Ja. Vi får håpe det blir bra uansett. Vi må gå litt videre. Inge, du har skrevet noe her om noe som foregikk i Paris nå nylig. Yes. Det var en PlayStation keynote. Ja, vi snakket jo litt. Vi valgte å ta store, på en måte, slutten av året keynoten sin i Paris, i stedet for å ta det på PlayStation Experience. Fikk akkurat noe greier i dag om at PlayStation Experience blir en veldig nedsatt expo i forhold til hvordan det var i fjor, hvor det var basically E3-2. Det blir det ikke i år. Så jeg valgte dem heller å ta på en måte heavy hitters på Paris Games Week. Paris Games Week har egentlig aldri vært noe sånn. Det er noe som plutselig har blitt stort nå de siste par årene. Okay. Så man annonserte på en ny spill da. Det var kjempestort i år i hvert fall. Ja, det var veldig stort i år. Sånn blir nevnt i chatten her, så blant annet Sucker Punch, studio bak Infamous-serien, annonserte et nytt spill, Ghost of Tsushima. Mm-hmm. Ser veldig, veldig pent ut. Ja, jeg sitter og ser på traileren her også, det er nydelig. Det der er in-game. Ja. Det er helt på trynet. Men wow. Ja, Infamous Second Son, som var Sucker Punch, sin forrige PS4-titel, så helt fantastisk ut, så gutta der vet hva han driver med. Altså på en måte var høydepunktet der for meg, det var mye annet som man annonserte der, og vi trenger ikke å gå gjennom alt sammen. Det som var kulest for meg,
definitivt var Spelunky 2. Jeg vet ikke om noen av dere er Spelunky-fans. Jeg er ikke kjent med Spelunky, faktisk. Vi har sett på det sitt her, men jeg har ikke hatt blitt spiller selv. Du, jeg må bare, så jeg blir pirka på i chatten her. Du uttaler Tsu, ikke... Ja. Altså, du sier ikke... Tsushima, ja. Ja. Det er norsk. Det er sånn norsk japansk Tsushima. Nei, men ikke challenge meg på japansk. Please. Tsushima. Please. Please. Ghost of Sushi. Hvis det er noen av dere som ikke har spilt Spelunky, spill Spelunky. Okay. Det er meget, meget bra. En platformer, roguelike-aktig greie. Ikke random generated maps der og noe? Jo. Ja. Jeg så på noen der speedruns da, bare sånn, ja, nei, vi må bare håpe vi får riktig seed, liksom. Jeg bare, jaha, hva skjer nå? Det er fantastisk, fantastisk, fantastisk. Så er det på en måte høydepunktet for meg. Ja. Får vi noe gameplay i traileren her, eller? Nei, ikke noe spesielt. Nei, ok. Det er bare en slags... Hva skal jeg si, en mood-setter. Ja, nei, jeg har jo hørt mye om det, selvfølgelig, men jeg har aldri tatt og prøvd meg på det. Det er jo ganske billig på Steam nå, er det ikke det? Ja. Det er verdt uansett hva det koster. Ja. uansett hva? Der, selvfølgelig. Men... Just buy. Jeg har fast stemmer, Shadow Colossus får jo 60 FPS remake, da. Yes. Som faktisk er en remake og ikke en remaster som ser ja, altså, fantastisk. Ja, det er en remake liksom. Det er en remake. Ja. Det er kult. Ja, den gleder jeg meg til. Jeg har jo spillere på både PlayStation 2 og 3, men ja, vi kjøper den en gang til. Ja. Er det gæren? Det er sånn helt take my money. Så jo ny trailer til Last of Us 2 i helgen, som har blitt en liten sånn snakkis rundt omkring, fordi det var så voldelig, bla bla bla. Jeg følte ikke det var så ille selv, men det er opp til hver enkelt å synse det, holdt jeg på å si. Det var en ekstremt brutal trailer, det var det. Favoritt-traileren min fra Paris Games Week nå, tror jeg kanskje var den for Detroit, Become Human, er det det heter? Become Human. I hvert fall nye spillet til Quantic Dream. Folk er bak Heavy Rain og Prometheus, er det det? Nei. Jo, Prometheus? Nei. Det er... Heavy Rain, Indigo Prophecy og... ja, Indigo Prophecy. Det var de som jeg ikke husker. Og så var det den med Ellen Page som var weird. Stemmer. Men Detroit Become Human synes jeg ser utrolig tøft ut. Og det går til... Det ligner jo på Heavy Rain igjen, i den grad at det er ganske mange valg du får. Og sikkert med flere enn noensinne i et sånn type spill. Mhm. Og så er historien er dritspennende, fordi det handler jo om cyborgs. Så det blir jo veldig sånn Blade Runner-historie, da. Det liker vi. Og det tror jeg kan bli dritkult på PlayStation 4. Ja, jeg vet ikke, jeg stoler ikke på David Cage. Han klarer ikke å fortelle en historie for å redde sitt eget liv. Han er en elendig storyteller. Jeg hater Heavy Rain på grunn av storyen. Jeg gleder ikke å spille det forrige i det hele tatt. Nei, altså det forrige har vært dårlig, altså rett og slett. Two Souls, det var ikke noe særlig, men jeg synes nå Heavy Rain er et ganske bra spill, egentlig. Beyond Two Souls, der det spiller med Ellen Page. Ja, Ellen Page og Willem Dafoe. Ja. Jeg spilte et par timer, og det var helt greit, men... Du satt ned i klødde hodet og lurte på egentlig hva skjedde fra scene til scene. Liksom, plutselig så var det på tog. Nei, da var det plutselig på tak på tog, ja. Ja, og så var det veldig sånn... Jeg husker jeg så en demo eller så en video fra deg en gang hvor... Jeg tror det var denne togscena hvor du ble angrepet.
Og så hvis du bare la fra deg kontrollen og ikke trykte alt feil, da, så ga det ingen konsekvenser. Du, hun kom seg gjennom det toget uansett. Så det var sånn. Det er jo ganske lazy. Hva er poenget? Men i det spillet var Willem Dafoe, eller var han Willem the Friend? han var litt begge deler. Litt begge deler, ja. Han var litt begge deler. Kring old school memes. Men det er jo en ting til jeg som kom ifra keynoteen til PlayStation. Det var jo God of War. Ja. Yes. Jeg gleder meg til å se hva de gjør med neste God of War. Det er første God of War jeg virkelig gleder meg til, som jeg er sånn, jeg er mega hyped på. Og litt hyped på treeren, husker jeg, men det er ingenting i forhold til nå. Nå som han har skjegg, det er interessant. Ja, men det her er en serie som trengte en reboot mer enn noe annet. Ja, det har jo vært det samme spillet, basically fire spill. Ja, nei, jeg elsker det alle, altså originale God of War, det er et av mine favoritt sånn hack and slasher noensinne, men alle de andre ble sånn, det her er for likt, så jeg husker jeg tvang meg gjennom treeren, så jeg ikke orket å spille noen av de andre, bare 1, 2, 3. Det er det eneste grunn jeg synes egentlig var jævlig bra, at du følte seg så jævlig mann ved å sitte og spille. Og sånn, ja, her er det helvete ikke best. Ja, vi skal klatre og bare rive det filleløst, så bare skrike vilt. Ja, det er jo det basically det er. Så bare gå på bærsverk og slå igjen noe, så bare bøtten smer som faen. Ja, altså det er en fantastisk power fantasy. Problemet er bare at etter 6 spill som er så å si identiske, så går litt lei. Nei, ja, men den nye God of War, fy faen. Det blir gøy. Du får litt mer story nå. Ja, det ser jo ut som, det husker jeg kommenterte første gangen spillet ble vist frem, at det ser ut som Naughty Dog lager God of War på en måte. Ja, det lover bra. Det lover veldig bra. Det gjør det. Klager ikke. Men vi har jo faktisk mistet 2 utviklere, nå bare den siste uka, var det vel? Både Runic Games og Motiga har vandret heden. Dette er det du som har lagt inn, Inge, så du kan jo fortelle litt om det. Ja, det er ikke så mye å si egentlig, men som du sa, begge to falt i, jeg tror det gikk 24 timer en gang mellom vi hørte nyheter fra begge to. Sad times. Det som er interessant her, eller jeg vet ikke hvor interessant det er, men begge som utviklere var utviklere som var eid av Perfect World. Mm. Og Perfect World opererer jo primært i Kina. Ja. Så jeg tror de er vant til å på en måte se et helt annet, en helt annen økonomisk vinning av studioer enn det. Ja. Enn det vestlige studioer klarer å levere. Det tror jeg nok. Et helt annet marked. Helt annet marked. Runic, det var triste greier, altså. Det var jeg ikke klar for. Hva er det Runic har laget for noe? Torchlight. Det er veldig gode spill, begge to. Yes. Både en første og andre, egentlig. Veldig gode action-RPGs i skikkelig Diablo-en. Ja, det er jo husker ikke hva slags stilling han hadde, om han var lead designer i Diablo 2 eller et eller annet, som splittet ut til Runic og lagde Torchlight blant annet. Så det er trist å se. Jeg er redd for at det her kommer til å bli normalt fremover, egentlig, at vi ser studioer falle. Tar en EA. Jeg har vært litt redd for at vi kanskje er i en boble for tida. At det er, vi er liksom i ferd med å oppleve, eller i hvert fall gått på vei da, til å få en liten sånn krasj i hele spillmarkedet, egentlig. For nå har det vært usannsynlig mye vekst, bare på veldig, veldig kort tid, og da har det en tendens til å krasje ganske kraftig rett etterpå. Og sånne ting som det her, det kan gjerne være en sånn pekepinn på at det er et eller annet som foregår, som vi ikke vet om, rett og slett.
Motiga, denne utvikleren av Gigantic, ble jo da også lagt ned stort sett samtidig. Det er jo en god del folk der også, som vi ser på skjermen her. Gigantic likte jeg egentlig. Jeg synes det var veldig dugandes MOBA-aktig spill. Litt sånn spesielt med tanke på tredjeperson og faktisk aiming og sånne ting som måtte til i det spillet, men ja, det, da regner jeg med at det spillet ikke lever så mye, veldig mye lenger egentlig, nå ja, som utvikleren er borte. Motiga var jo et studio som har hatt problemer lenge med sånn finansielt messig. De var jo egentlig partnere med Microsoft for et par år tilbake, men så falt jo det igjennom, og da holdt de på å gå under. De var jo det var en tid hvor det var kun, jeg husker ikke hva jeg leste, men det var sånn par stykker som var på jobb liksom, for å holde lysa på. Så de har på en måte vært igjennom vært igjennom en del, så det er litt kjipt å se at de, etter å på en måte endelig ha dyttet Gigantic ut av døra og bare dyttet det ut og segne om. Ja. Men litt kjipt, men det er ikke så farlig så lenge vi får et nytt Call of Duty. Så lenge rabble får Call of Duty, så er, så er alt bra i spillverden. Jeg er spent på Battlefront 2 igjen nå, hvordan det kommer til å selge. Antagelig så blir det jo varmt vetebrød som vanlig, men Det står Star Wars på boksen. Ja. Det kommer til å selge rimelig bra. Ja. Nei, men altså, jeg har tenkt å kjøpe meg Battlefront 2 omtrent umiddelbart, og jeg tror det blir gøy. I hvert fall det spilte av betaen var veldig bra, synes jeg. Det er liksom, altså, som jeg pleide å si til alle andre også, at Battlefront 2 nå føles ut som et ferdig spill, sånn kontra det forrige. Mm. Ja. Ja. Så vet du, det får litt flekk da, på grunn av det der lootbox-systemet sitt, som er veldig forståelig, men vi hadde det noe gøy allikevel mens jeg spilte, så det var verdt å nevne at jeg har dem på en måte rodd tilbake litt på de siste ukene, de kom ut med en liten sånn skriv om hva de har endret i forhold til hva de faktisk får ut av de loot-greiene nå, så ja. Det er godt å se at de faktisk hører etter. Det er godt tegn, om ikke noe annet, men vi får se hvordan det ender opp. Jeg ser Roger var veldig, veldig keen på å vise frem noen nye musa til Razer. Kan du snakke litt om den, du, Roger? Ja, nei, altså, jeg var inne på tekten og så at ja, Razer kom med ny mus, så du kan liksom bytte sidepanelet. Og da begynner jeg å lure, nå gjør de det, hva er det neste de folk finner på? Er det så at liksom, ja, når musknappene begynner å bli slitt ut, ja, da kan du bytte ut den, eller så skal du begynne å få liksom, utgift for å dele på hele musen etter hvert? Er det liksom neste tingen i hardware? Gud, nå vet. Ja, hvorfor ikke? Nei, altså, jeg ser at det er faktisk veldig jævlig tøft, liksom. Modulære mus er jo strengt at det ikke er noe nytt. Rockhat gjorde det med nytt, for eksempel. Dette ser jo veldig brukende ut, da, med tanke på at de Razer Naga-musene, de har jeg egentlig aldri likt, for jeg liker ikke å ha... Jeg løfter musa en del, og da liker jeg ikke å ha knapper på tommeren som jeg bare kan... Sånn, som jeg naturlig bare trykker inn så fort jeg strammer grepet litt, liksom. Ja. Men den varianten de har andre fra venstre her med ringen rundt, det ser interessant ut. Da har du liksom litt mer styring, virker det som. Jo, men da så ser jeg muligheten du har da. Ja, du sitter med program da, for eksempel Photoshop da. Ja, ja. Hvor du da bruker musa, så bruker har satt opp disse, altså skal du game? Nei, da bytter du hvert den andre liksom i stedet for. Ja. Det er liksom, muligheten er jo endeløs her. Det er ganske kult. Absolutt. Ja, nei, jeg deler den, Miriam. Jeg har aldri vært noen fan av de her knappene på siden. Det har jeg aldri hatt på mine egne, men det er jo som du også sier, at kanskje det ville vært godt å jobbe med, sånn jeg som driver med mye videoredigering og sånn. Da hadde kanskje satt pris på å lære meg å bruke sånt. Mm. Nei, jeg klarer meg. Jeg har oppdaget det etter mange, mange år med diverse datamus, at jeg foretrekker bare det som er helt enkelt.
Mus som er små. For å si det på den måten. Ikke si noe mer. La vi la det ligge og dø nå. Men dette er jo sikkert veien markedet går. Vi får vente og se. Vente og se. Ja, for nå har de jo datamusa, så det blir sikkert tastere, og så jeg vet ikke hvordan det skal gå til med headsetet, men det finnes ikke en løsning. Det er en merkelig måte å bytte ut halve padden på. Det blir spennende å se liksom, hva de andre firmene begynner å lage, på grunn av at Razer lager alt da. Skal vi se, vi har... Det er vel en ting som jeg har lyst til å ta nå før vi runder av her. Jeg kom over et ganske artig spill under utvikling fra studio bak Dirt. De fleste av oss kjenner jo til Dirt som rally-spillet med sånn arkade-feel over. De driver og lager et spill de kaller Onrush. Og det virker som at dette er mer en sånn brawler racing type spill. Kanskje litt sånn på lik linje med Flatout, hvor du basically skal prøve å disable og kjøre ut alle de andre som du racer mot. Jeg skal ta jeg fikk litt sånn, jeg fikk litt sånn combat racing vibber av det, ja. Og det ser så veldig kult ut. Jeg skikker på traileren. Det er, for meg så ser dette veldig spennende ut. Jeg har ventet på en dugandes oppfølger til Flatout 2 i lang, lang tid nå. Det har liksom aldri vært noe som scratch the itch, rett og slett. Det her ser ut som at det kan bli ganske crazy, med masse hopping og flyving og turbo og ja, til og med motorsykler ser det ut som. Det virker som at det blir litt stunt racing med ja, triks og det hele, så jeg synes det her ser veldig, veldig spennende ut. Det minner meg veldig om Motorstorm-spillet som var på PS3, ja. Back in the day. De var gode. Ja. Jeg er mest interessert fordi Dirt-utvikleren på en måte ligger bak dette her. De har jo laget veldig gode spill, og det at de som tør å branche ut litt og lage noe som er litt mer sånn arcade-y, det liker jeg. Så vi får håpe. De kan bilspill. Ja. Ja, vi får håpe. Dette håper jeg blir neste alternativ for oss, spesielt det spørs jo da om det kommer til PC, men det burde det jo i disse dager, så burde det jo det. Codemasters har såpass røtter i PC at jeg tror ikke det er noe problem, egentlig. Det må sikkert bli betalt av Microsoft og Sony, og så lanser det på PlayStation og Xbox først, og så bare sånn, ja, nå er den igjen over, så da er PC her, vær så god, godstekke. Det er jo så veldig det er om den. Ja, ikke sant. Det er jo det. Vi har fått en liten blanding til Flatout og Split Second Velocity, hvis noen har prøvd det. Ja, det kom... jeg spilte Split Second litt. Jeg kjøpte det aldri, men det synes jeg var helt konge. Det lille jeg husker i hvert fall. Ja, som ødelegger alt som er til environment for å ødelegge for motstanden dine. Ja, det var sånn... Det var synd aldri tok... Altså at det ikke tok av mer, ja. Liksom. Og det var gøy, det. Det var veldig gøy. Men jeg, i hvert fall, jeg er veldig glad i sånn type bilspill, som er litt mer enn bare si VRC og Dirt. Ja, samme her. Jeg har alltid vært mer fan av de arcade-greiene. Det er litt sånn crazy. Ja. Men, Burnout var vel liksom den store for PS2 og sånn. Ja. Det husker jeg. Yep. Nei, vi kan ta oss... Da er klokka plassert 9, så da kan vi ta runde av for dagen. Det jeg vil gjøre i dag igjen er at vi går gjennom hvor dere kan følges på internett, gutter. Så kan Inge, kan du ta først? Ja. Enkelt og greit, twitter.com/ingedalby. Der finner du, hvis jeg er ute på noe, så
poster som regel om det der. Ja. Du da, Stig? Nei, meg finner man stort sett på secretchest.no og på Facebook på secretchest. Og så driver jeg og jobber med kanskje en ny privat kanal også, så vi får se hva som skjer der. Very interesting! Kan du da, Roger? Du finner meg på Discord. Ja. Discord.opplandet.no for the wins. Så jeg har Twitter, og men er, jeg åpner den, og så ser jeg at ja, det har skjedd mye rart, og så bare lukker den, for jeg må sette meg rydde opp i Twitteren. Jeg har jo 500 folk følger, som jeg ikke egentlig ikke behøver følge helt tatt. Nei, ikke sant. Bare random skvæl. Så. Sånn kan det jo. Yes. Ellers så er du jo å finne på opplandet.no fra tid til annen, regner jeg med. Ja. Og som de fleste av oss her. Ja. Jeg følger med. Chatten, takk for i kveld. Dere må følge oss videre på discord.opplandet.no, så kan vi fortsette diskusjonen der hvis det er noen tanker dere har å dele. Hvis dere har lyst til å følge meg på sosiale medier, så finner dere meg på facebook.com/Yrjan. Det er vel egentlig den jeg bruker mest. Ellers er det twitter.com/RZR. Og så finner dere meg på discord.opplandet.no stort sett hele tiden. Så der er jeg også å få tak i. Helt før vi gjør oss klar her på slutten, så skal jeg nevne at vi har satt i gang et nytt system på opplandet nå. Vi har implementert det vi kaller en bidragsyterrolle for, skal vi si, ildsjeler og frivillige som har lyst til å bidra til opplandere med content creation og artikler eller events eller hva som helst. Bloggpost om det er ute på opplandere.no nå, så hvis du vil lese den, så ligger den der. Da står alt du trenger å vite. Om du er interessert i å melde deg, så kan du gjøre det med informasjonen som står i den bloggposten. Så sjekk ut det. Ellers så skal vi være på Brøttumland nå i helga. Da skal vi representere hardt med banner og gensere og det som er. Til og med lastebil, etter alle ting. Lastebil med opplandet. Ja, jeg har jo sett uttrykk til folk, så lastebil inn med... Det regner jeg med blir veldig bra. Og så er det jo selvfølgelig Spillexpo, så da må dere gå og hilse på Stig og Nintendo standen på i Spillexpo hvis dere skal dit. Og da skal dere få lov til å prøve både Super Mario og Doom. Det... Yeah. Kanskje vi har Skyrim der også, faktisk, til Switch. Jeg er litt usikker, men det var noen rykter om at vi kanskje får en demo på det også. Kanskje. Det er jo nok verdt å ta turen, tenker jeg. Yes. Greit. Takk for i kveld, alle sammen. Vi snakkes igjen om 2 uker, så får dere ha en strålende kveld videre. Ha det bra. Ha det. Ha det.